Búskaparreitin atlat til tei som har áhuga í vinnløyve, áhuga í sølu, men også til tei som har áhuga í að utbyggja seg meira innanfor búskap av ymiskum slag. Av búskaparreitin brukar vi nekv til að vitja fyrirtøkur, millan anna Bakkafrost, Hidden Fjord, SMS, Smyre Line. Det som jeg alltid øyelig avhverst ved búskaparreitin at du kommer að skilja vel vinnløyve og hvordan det virkar, og hvilken trytning nyskap man hever i samband med vinnløyve. Først og fremst valgte jeg búskaparreitin for jeg prøver nytt. Det er fag som man ikke har hørt om før, eller lært snakke om før. Og jeg er helt kjørlig at hina breitene var nekka for meg. Jeg valgte at det var mest interessant av et lån breitene om Magalja av skolen. Og det tog et annet som budskap, og jeg kjenner meg lære mer om det. Brian var man sin benchen, og ja, men jeg halte som holdt så er det ikke fitt folk og fitt lærere. Så jeg halte det veldig godt alltid. Ja, så ser man lærer det nytt, altså nytt, man er slart det før. Og ja, alt ser det godt alltid. Så att jag skolan inte är så stor så känner man inte mer folk till mer relationer till hina flockarna och alla byggvar nästan samma öke, kommer samma öke, så känner man kan mer bättre och allt är nog så gå samman allt. Alldeles. Allt kommer ju från byggt och man är kanske mer avslappnad och man är kanske inte alltid så mega pittar i skolan eller så. Det har tagit kvaliteten. Stort lite och samman allt och lärorikt.